Hei, og gratulerer med dagen. Som pensjonist så kan mangt sies på en dag som denne, men jeg velger å slå et slag for hele og faste stillinger. Det må vi kjempe for, da det vil ha stor betydning for ansatte i helsesektoren, og også for de eldre, spesielt hjelpetrengende. Det vil være til stor hjelp samt økt trygghet at de som tar hånd om de eldre kan begrenses i antall, da for å bli husket og for å være gjenkjennelig. Mange steder i dag, og som følge av små stillingsbrøker, benyttes et større antall faglærte og ufaglærte overfor klientellet, noe som ikke skaper en ønsket situasjon for de som har behov for stell og pleie. Derfor er det viktig at det støttes opp om regjeringens arbeid, som har styrket arbeidstidsbestemmelsen ved at arbeidsgiver nå må bevise at det er behov for deltidsstillinger. Dette synes jeg er veldig viktig, og at det skal vi ta og arbeide videre med. Så igjen, gratulerer med dagen.